Hallo, og velkommen tilbake til i en helt ny video fra NAKU. Nå er det en liten stund siden sist, 3 måneder tror jeg. Men vi starter nyåret med en banger, fordi nå skal vi altså lage en tierlist av alle videoene vi har lastet opp på denne kanalen så langt. Så ja, det er vel egentlig bare å gå i gang. Yes, vi tenker kanskje å ta dem i kronologisk rekkefølge i forhold til når vi lagde den. Vi kan jo bare begynne med Nordre Aker klesutleie. Den første videoen er debuten på NAKU. Fordi egentlig så startet denne kanalen mer som en del av et skoleprosjekt, faktisk. Da får dere litt lore, NAKU-lore også. Altså, vi skulle jo altså lage en reklame. Ung entreprenørskap. Ja, ikke sant. Så var det liksom riktig. Bedriften vår da, Nordre Aker klesutleie. At man kunne leie klær. For å være helt ærlig, så var jeg veldig fornøyd med den. Jeg ble også veldig fornøyd. Vi viste den faktisk til hele klassen vår etter Ungt entreprenørskap. Og alle lo, de syntes den var veldig morsom. Ja. Jeg syns det er en klassiker, rett og slett. Jeg føler egentlig at liksom er altså, vi fikk benyttet humoren vår på en veldig god måte. Ja. Vi har mange ganske morsomme. Det er noen svake, jeg tror. Det er noen deler som kanskje ikke er like morsomme, det er det mest sånn informasjon. Ja. Der vi gjentar noen ting, jeg vet ikke. Men jeg vet ikke, jeg synes egentlig generelt videoen er veldig morsom. Ja, og i NAKU-standard så vil jeg nesten sette den på en A. Jeg vil si at det er en ganske trygg A. En trygg A, ja. Jo, men da setter vi på en trygg A. Så er den i boks. Jeg synes det satte en ganske god sånn standard, ikke sant? Ja. We traveled to Africa and this happened. Dette her var jo originalt egentlig for å tulle med clickbait-sjangeren, liksom. Ja, det var det faktisk. Fordi vi syntes det var gøy liksom å lage en åpenbar clickbait, der vi sa at vi skulle til Afrika, og vi ble mugged. Og så var det egentlig bare et spill med den forsvunne diamanten. Ja. Du gjorde en veldig god jobb på klippingen, akkurat denne videoen her. Ja, ja, det var Den var ganske morsom. Jeg vet ikke, altså i ettertid har det kanskje blitt. Det har fortsatt bra klipping, men det har kanskje blitt litt mer at vi ikke bryr oss like mye. Men nei, den gangen var det egentlig ganske morsom klipping til å bare være en parodi på clickbait. Jeg synes de tidligere videoene var veldig gode, egentlig. Kanskje ikke helt en første, jeg vet ikke. Kanskje en B? Eller hva? En B. Det aller første, altså den åpner med at jeg snakker engelsk i sånn, jeg tror det er sånn nesten en minutt. Ja. Det er den eneste tingen på hele kanalen som jeg faktisk synes kan være litt sånn kleint å se på. At jeg drar det liksom så langt på meg, det er sånn helt greie i hodet mitt. Ja, men det er gøy da, og så plutselig altså, sier du at du kødder og egentlig snakker norsk. Ja, men jeg synes denne delen er gøy, og så fortsetter det liksom bare å være veldig meme og alt liksom. Etter We Traveled to Africa and This Happened, vi kan ta Exploding Kittens da. Den er ikke like bra som We Got Mugged in Africa. Nei. Jeg tror jeg fikk Exploding Kitten en gang, eller noe sånt. Ja. Og så brukte vi tilfeldig, og så tok vi bare, tenkte vi, ok, men da lager vi, slutter vi bare videoen der. Så blir det sånn, liksom. Og så var det et eller annet med at de spiste pizza. Og det er på en måte. Det er liksom, det er morsomt, og det er liksom klassisk NAKU-random-stil, men nei, altså det var. Det er ikke så, du må liksom, det er en linje mellom liksom hvor morsomt det må være, og liksom hvor random, og jeg føler på en måte ikke den var nok morsom, kanskje. De traff hverandre ikke helt bra. Det er mye ganske ræva på kanalen, så jeg vil ikke sette på en F, liksom. Nei, men det er sånn, kanskje CD, kanskje en litt sånn, jeg vil si at det er en sterk D, kanskje. En sterk D, jeg tror en sterk D høres bra på meg. Fordi vi har laget bedre enn også verre enn det. Ja, definitivt. Vi kan ta Handfights igjen. Handfight, ja. Yes. Det er en klassiker. Den ble jo laget på skolen, jeg mener de første vi lagde på skolen, tror jeg. Mm-hmm. På Morellbakken. Det er ikke så veldig bra. Den jeg synes egentlig den andre er bedre enn den første. Jeg vil si at den er, egentlig så vil jeg si at den er nesten på E, egentlig. Ja, ja. Man husker ikke den. Ingen husker den. Det er ikke superhæva, men ingen husker den, liksom. Nei, men det er liksom bare en vanlig handfight, det er ikke noe spesielt. Og det er ingen klipping heller. Vi klipper ikke i det hele tatt, og jeg føler klippingen er en stor del av NAKU. Men jeg synes at thumbnailen var bra. Thumbnailen er ganske bra. Vi kan si at det er det som trekker den opp, da. Skal vi bare ta Frobenius, eller? Ja, vi kan vel. Ja, Frobenius, det er en av de. Det var kanskje den første, så vi bare gikk full meme, liksom. Beklager. Ja, som bare er liksom en. Altså, det er sånn 2 sekunder klipp. Jeg synes den er ganske morsom, det. Ja, jeg synes den også er ganske morsom. Jeg vet ikke, er den liksom helt opp, kanskje en C, eller? Ja, altså problemet med den er at den blir mindre morsom jo mer man ser. Ja, det er sant. Etter hvert blir det bare, åja, det er problemet. Ja. Kanskje en sterk C, da. Ja, en sterk C. Det er en klassiker, det er en klassiker. Så du må få litt cred for, fordi den er en klassiker.
nå ser jeg at Ask kaster en gullerot der her. Vi kan jo bare gå for en rask. Bare gå for den, ja. Hva tenker du om denne? Det jo også en av de, akkurat som Frobenius, så den jo helt, helt random. Helt, helt sånn standard Naku... Naku-kvalitet. Ja. Jeg mener egentlig at den på... At den på C, den også, kanskje. Ja. Jeg tror faktisk ikke enig med at den på en C. Den ja. Egentlig akkurat som Frobenius, føler jeg. Bare en, ja. Et veldig kort klipp som ikke har så veldig med å si. Det jo en liten historie, og det var at den skulle være en del av en større, et større prosjekt. Ja. Og som et UL så ble den lagt ut, tror jeg. Så da tenkte vi, åh, den random, den passer til Naku. Ja. Så jeg føler en C en worthy karakter. Ja. Vi kan kjøre på Handfight 2 nå. Jeg synes Handfight 2 bedre enn Handfight 1. Ja. Kanskje på, kanskje på en D, jeg vet ikke. Altså, jeg synes Elias jo, det jo star... ja. Hva det star... starring Elias, da? Ja. Og Guest Star heter det. Så, jeg føler at han racer den ganske høyt. Jeg liker liksom at det blir på en måte, dere får liksom... en relasjon til de to som deltar, som altså meg og Martin. Ja. Det blir på en måte litt sånn spennende å se på, nesten. Ja, endringen er ganske bra. Kanskje, vet du, kanskje vi bare skal ta i den og se? Ja, vi kan gi den og se, faktisk. Fordi ja. Det er en av de jeg husker. Ja, jeg husker også den. Jeg husker egentlig ikke jeg er enig i det. Nei, jeg tror jeg nesten aldri har sett på den. Nei, ikke enig. Skal vi bare ta i Apology-trilogien, da? Ja, vi får vel gjøre det. Start med den første. Apology 1, den Altså, jeg tror vi lagde den sånn i de avsluttende skoledagene i tiden. Jeg husker bare at du kom til meg, å, du må være med på Apology-en, og så bare sa altså, et eller annet. Jeg vet ikke om jeg har sett den, egentlig. Jeg synes ikke den så veldig bra, fordi det på en måte, det bare en helt vanlig informerende video. Så det var jo den første Apology-videoen, vi hadde jo ikke så mye erfaring med denne. Jeg synes kanskje en E. Ja, en E. Ja. Den forgettable, den ja, altså, det også Handfight 1, forgettable. Ingen husker den. Ja. La oss bare si at E er forgettable. Og det på en måte, det passer ikke helt inn i den stilen vi har lyst til å ha, da. Nei. Apology 2, hva synes du om den? Altså, det var en jeg laget helt selv, på egen. Ja. En solo-nake-video. Ikke egentlig så morsom den... Jeg kan egentlig ikke helt huske hva som skjer i den. Nei, jeg husker bare du sa det. Jeg tror jeg prøvde å gjøre det litt morsomt. Jeg husker ikke hva som skjer i den, men... Ja, men da er det ikke memorable. Ja, vet du hva? Vi kan sette den på E. Vi setter den på E. Ja. Ingen husker den. Skal vi bare ende Apology-trilogien med siste Apology-video? Ja. Jeg vil si at Apology 3 er bedre enn Apology 1 og 2, fordi jeg husker den i hvert fall. Ja. Og det er liksom en klassisk... Det er en av de mest randome videoene vi har laget noensinne, fordi vi bare hopper mellom masse temaer, og vi snakker liksom om alt, og samtidig ingenting i løpet av 7 minutter. Ja. Og det er en av de videoene vi har fått mest kommentarer på, tror jeg. Det er sant, det er sant. Ja, altså alle de viktige spillerne, støttespillerne i Naku har jeg kommentert på. Laniel, Hvem andre er det som har kommentert? Altså han Martin har jo kommentert på mange av videoene. Ja, det er. Elias har jo også kommentert. Det er i hvert fall veldig mange, da. Ja, si fra hvis det er noen andre jeg ikke nevnte nå, fordi jeg er litt usikker på hvem som heter hva på kanalen. Altså jeg synes egentlig den var ganske morsom. Det i hvert fall en veldig sterk C. Men kanskje den liksom kan vippes opp til en B. Til en B? Ja. Vet du hva? Skal vi bare vippe den opp til en B? Vi vipper den opp til en B. Vi går for den, vet du. Dere kan si hva dere vil om Apology-videoen, de originale. Men i det minste så bygde de opp til en episk konklusjon. Ja, det synes jeg faktisk. Ja, så la oss sette den på en god B, en god B. Da har vi en klassiker. Det er vel en av Mathias sine favoritter. Det er faktisk en av mine favoritter. Det var en idé som jeg hadde, tror jeg. At vi bare skulle ha en hel video hvor vi bare presenterte en veldig dårlig idé. Mm. Ja, for du hadde vel laget PowerPointen som veldig kort tid før. Ja. Og så skulle vi presentere den sammen. Ja. Og så hadde vi audience og alt. Det er jo utrolig... Ja, ikke sant. Så jeg vil si at det er ganske klar. Jeg tror ikke så mange har sett sånne type videoer før. Ja. Nei, men da tar vi, da setter vi den på en da. Vi setter den på. Ja, du... Stoler jeg på din dømmekraft, yes. Mathias. Tusen takk. Hvis det er annet en bank, men videoen stopper når Ask begynner å snakke. Jeg synes det er en A-video, fordi en A-video? Det er en av disse randome
veldig korte videoene som plutselig kan bli en wine, ikke sant? Altså jeg liker veldig godt bare at du liksom snakker, så zoomer man til meg, eller bare vender kameraet til meg, så sier jeg, og så bare stopper du med en gang. Så bare stopper videoen. Jeg liker det. Og det var liksom en ganske video, for, eller titlen på videoen forteller akkurat hva som skjer. Vi på det klare, presise, følger ideen vår, det random, men samtidig en historie. Ja, og vi kan lage en veldig kort video, og poenget med den at den kort, så den, vi kan være late, og vi kan lage en bra video, poenget da. Så synker det litt, kan vi jo si, til et uheld. Det var muligens vår verste video. Ja, vet du hva, vi kan sette den rett ned på en F. Det var liksom, det var ikke noe... Det ikke noe gøy, liksom, det bare random og teit. Vi vurderer kanskje, vi har vel snakket om å vurdere å bare slette videoen egentlig, fra kanalen. Da kan vi jo gå over på Ask snakker om sædceller i hvor mange minutter var det? Jeg lurer på om det var 8 minutter. 8 minutter, ja, det ganske lenge å snakke ganske om sædceller. Du har redigeringsgreia som du hadde i We Travel to Africa. Så jeg vil kanskje sette den på en B, faktisk. En B, ja. Jeg synes at der var kanskje redigeringsskillsa mine på... Altså, det var liksom piken. Men da vi enige. Sette på en god B. Jeg synes den veldig morsom. En god nakevideo. Jeg enig. Stigespillet. Ja, Stigespillet. Jeg synes den også ganske morsom, egentlig. Martin med i den videoen som Han vel... Nesten ikke med på noen videoer utenom den. I hvert fall ikke såpass stor rolle. Og jeg vet ikke, jeg synes det var litt gøy å ta med Grynil running gaggen. Og jeg vet ikke. Det er kanskje min favoritt, en av mine favoritt running gags på Naku. En B? Ja. Kanskje en B, ja. Ja, vi kan sette bare B. Så bare bra redigert video. Ganske morsom. Den her, ja. Åja. Når jeg anmelder Kung Fu Panda. Hele trilogien. Ja, det er sant, jeg anmelder hele trilogien. Skulle ønske at jeg gjorde den litt mer justice, kanskje. Mm. Fordi det er mye tull i den videoen, og jeg tar ikke seriøst. Jeg føler på en måte ikke at jeg gjør så mye for Kung Fu Panda-serien, egentlig, med den videoen der. Kanskje en C? Ja, vi kan godt si en C. Jeg synes kanskje den litt overrated, egentlig. Vi tok hele, liksom, i en take, bare sånn, bare snakket. Det var egentlig ganske imponerende at vi greide å snakke om Kung Fu Panda. Det er sant. Lenge. Ja, vi kan snakke i detalj om alle filmene. Ja, det er sant, det er sant. Men samtidig, jeg vet ikke, det er bare fordi jeg er veldig passionate om filmene. Og utifra hvor mye jeg har sett dem, så burde jeg sagt mer, tenker jeg da. Den her er også en god en. Som, det er vel mest fordi Magnus er med. Ja, han stiler jo Yasho, ikke sant? Mye å snakke om, rett og slett. I starten av videoen så introduserer jeg at liksom, dette skal være en video om en dag i livet, ikke sant? Plutselig så bare blir det liksom at Magnus snakker om islam i mange minutter, og den liksom den overgangen der, den likte jeg veldig godt. Vi kan vel kanskje si en B, fordi islamdelen kan vare litt lenge. Det er litt å tenke at det er litt kjedelig. Ja, men der... Kanskje en F-word, eller hva tenker du? Altså, det som var litt morsomt, det var klippingen. Klippingen var litt morsom. Den er kanskje morsommere enn et UL. Ja. Så kanskje en E. Ja, vi kan gi den en E. Men det er kanskje den verste igjen. Jeg synes ikke Joker er så veldig bra den heller. Nei. Jeg tror litt av poenget mitt var at filmen Joker nettopp hadde kommet. Så jeg tenkte sånn, jeg kan lage en Joker, for da kan jeg få views eller noe sånt. Ja. Men jeg tror ikke den fikk noe views, så det gir bare ingen mening at det er en video. Skal vi gå for det? Vi kan gå for det. Du var litt forvirret litt opp i det, men F, det er på en måte, altså det var liksom ikke, det var ikke noe morsomt på en måte. Nei. Ok, We Got Mugged in Berlin. Again. Denne... Er den her S-word? Jeg føler på en måte at den her liksom definerer Naku som en kanal på en måte. Det er liksom... The OG, den klassiske videoen. Ja, for den har liksom en historie, den følger oss gjennom hele den siste dagen. Ja, og jeg føler at klippingen er så perfekt, det er sånn perfekt timing på hvert eneste klipp. Ja, og liksom man koser seg gjennom hele videoen. Ja. Har ikke egentlig noe flås. Og det er liksom en, du klarer å få inn en running gag i en så kort video med noen do-greie. Jeg vet ikke, jeg synes bare alt er så bra med den, og det er foreshadowing. Skal vi ta den på S? Vi kan ta den på en S, faktisk. Altså, jeg tviler på at noen andre kommer til å få S. Vi får se. Kung Fu Panda Reaction. Kung Fu Panda Reaction er jo mest sannsynlig den lengste videoen. Eller det er den lengste videoen vi har på kanalen. Ja.
den varer jo såpass like lenge som Kung Fu Panda gjør. Vi måtte rett og slett ha commentary gjennom hele videoen. Ja. Egentlig ettertid så den videoen utrolig imponerende, vil jeg si. Ja, jeg vil si at det en av våre mest kreative ideer og prosjekter, faktisk. Ja, selv om det jo reaction-videoer, det ikke noe jeg synes liksom veldig for, da. Men det var på en måte litt... Altså, jeg skal ikke nå si at alt en parodi på ting, men det var på en måte litt parodi på reaction-videoer. Ja, det er bare oss som sitter og bare snakker har det gøy, liksom, på en måte. Ja, god tid. Ja, mest på A, kanskje. Ja. Mest på A. Jeg synes det ganske bra, men vi kan ta den på en A. Så har vi papirflylaging med Mathias. Nei, Magnus. Med Magnus, ja. Det liksom ja, dette faktisk den siste vi skal... tidligliste. Da vi filmet denne videoen, så var det ikke egentlig så veldig morsomt på en måte. Altså, nei. Hele videoen var egentlig bare Magnus som satt og snakket. Når jeg fikk klippet det, så ble det egentlig litt mer morsomt. Ja. Da var det bare sånn... 30 sekunder eller noe sånt. Hva tenker du? Jeg tenker kanskje en C? Vi kan gå for en C. Her har vi da rett og slett lista. Ja, det tok litt tid. Jeg er fornøyd. Jeg synes det var en god ranking, og vi kan jo si såpass at denne her videoen her markerer på en måte en endring i NAKU-kanalen. Vi har tenkt å gå... endre litt hvilke type videoer vi skal lage. Mm. Kanskje forme kanalen litt annerledes. Vi kan jo bare begynne med å slette noen av disse forferdelige videoene, så kan vi ha den videoen her som minne for noen av de som om noen år ikke kommer til å eksistere mer, som for eksempel Joker eller et uheld som mest sannsynlig forsvinner for alltid. Ja. Så ja, vi har med andre ord planer om å ankomme en ny era, og vi håper at dere blir med på den. Og at dere enten liker eller disliker. Vi bryr oss ikke, så lenge vi får views. Det er sant. Så, det er NAKU sitt motto. Motto, ja. Håper dere likte videoen. Ja. Ha det bra. Ha det.